Ja, Alexander. Først og fremst gratulerer med en fantastisk CD. Jeg mektig imponert, og jeg må si at måten det satt sammen på også fantastisk. Du har en fantastisk dramaturgi, og Takk. Viser at alt det du driver med, så du virkelig en perfeksjonist, og du har eierskap til alt du gjør. A true artist. Ja, så må dere bruke innestemme da, ja. Der borte. Det har en sammenkomst I det andre rommet. Ja. Nei, jeg jo veldig glad for at kritikere har sluttet å være kritikere for en stund, og supportere I det I stedet for. Det gjør meg veldig glad, fordi jeg mener jo nå at vi er I en tid, nå begynner jeg å snakke som veldig stort igjen. Vi I en tid hvor... hvor nå fram mot neste års Eurovision, så må vi bare støtte alle de norske artistene vi har, og ikke starte, I stedet for å starte en borgerkrig nå, så skal vi heller forene oss for å vise Norge fra aller beste side, når flere hundre millioner skal se på showen neste år. Men du har startet bra da, og nå har du vist deg, du fornøyd med resultat på din CD, Ja, altså det jo først og fremst et resultat som jeg fornøyd med, men at folk fornøyd med, det jo minst like viktig, for det jo de som skal høre på dette her. Og jeg kan liksom ikke en musical opening da, eller konsertstart, det kan alltid, altså man kan alltid forbedre det I løpet av månedene, men scenen blir sånn som den Den blir stående. Det et ja. Dokument for ettertiden. Ja. Sånn sett så har du holdt på med en stund. Altså, Alexander har jo vært på Baratue I mange, mange år, og alltid vært en person som ønsker mye, og ikke minst formidling har vært veldig viktig for deg. Og jeg synes det var veldig flott å lese den, det du har skrevet en hilsen til din mor og far, og takke for de øvetimene han har måttet legge inn I sin barndom. Mot sin vilje til tider, men resultatet av sånn som jeg ser deg, og jeg tror alle ser deg, at du har hatt en fantastisk skolering egentlig, I det fundamentet du har fått I den klassiske musikken. Nå det sånn at hvis du skal bli en kjempegod fiolinist, som Alexander I dag, så forskning sier at du skal ha akkumulert 7500 øvetimer til 18 års alder. Og det har altså, frem til 18 års alder, mener du da? Faktisk Alexander gjort. Og det gjør at kvaliteten på det du leverer, kanskje også I dette segmentet annerledes enn det man vant til. Så eierskapet til musikken, jeg veldig imponert over faktisk fiolintonen din gjennom CD-en. Tusen takk. For den virkelig fortellende og syngende. Så jeg vet ikke hvordan du ser din egen... Nei, jeg prøver å tenke og sånn... Det jo flere artister som tenker at man bryr seg ikke om sjanger. Man finner på en melodi, og så ser man hvordan akkompagnement som best for den melodien. Og så legger man teksten etter det. Eller tekstene mine jo ikke så varierte, da. Jeg har et veldig begrenset vokabular I engelsk. Så det blir jo veldig, men det blir en veldig enkel, altså jeg skriver for kidsa. Så sånn sett passer jo CD-en også veldig godt. Det aldri noe kompleks med det. Og derfor tenker jeg liksom ikke om jeg skal bruke sånn vibrato da, som det heter. Eller om jeg skal spille litt sånn folketoneaktig, eller bare lange strøk. Eller det, jeg bryr meg ikke om å ha liksom en rød tråd. Det viktigere å... Men sånn har du vel alltid vært, egentlig? Ja, det viktigere å ha hver eneste sang, at man gir hver eneste sang den respekt den fortjener, liksom. Men ja, du gir jo innhold I dine sanger av hva du Så den klassiske siden av deg, den skinner jo også veldig godt igjennom I platen. Ja, på mange måter, egentlig. Det jo på... På Baratue så har vi tradisjon for å forberede ting veldig, veldig, veldig godt før vi gir ut resultatet. Det jo sånn som jeg sa I stedet, vi øver jo
med ett orkester och så lejer man in den mest kända dirigenten I Skandinavien och så övar man I 2-3 uker hårt varje ensta dag för att spela på I Grefsen kyrka liksom I på en kväll. Ja, lite överdrivet. Det är inte så tungnemme. Men det är nog riktigt. Det är den perfektionismen och därför tog upp det med de 7500 övertimmarna för att du tar med dig en bagage av musikalsk perfektionism över I denna popvärlden som är annorledes. Jag plejer så det är säkert fel att säga men alltså I våra idoltider så blir man på något sätt stjärne först och så lär man hantverket efterpå och du har ju gått verkligen logiske andra vägen och sitter med ägarskapet på hela ditt produkt. Så jag är väldigt trygg på att du kommer att ha en spännande framtid vilken och som kan gå många riktningar. Och framtiden min är ju lite sammanbundet med framtiden till lyssnarna mina och jag har lust till att förena folk då. Jag har liksom inte lust till att splitta mor och son och bestemor, men att de heller kan samla sig sammen på sofaen för att höra på scenen min. Och där må man rätt och sätt bara drita I den röda tråden och så. Ja. Och få en god dos av varje enaste förväntning som folk har då till mig. Och när det är så bred åldersgrupp så är det ett väldigt det är väldigt mycket ansvar. Men du ska ju snacka lite om själva platen. Jag måste säga si att jag blev väldigt begeistrad att höra 13 Horses. Det är en fantastisk och vacker den är faktiskt mest stolt av. Tack. Tack, ja. Tack, tack. Är det någon som har hört scenen? Okej, okay, vi driver. Bra, mycket att glädja dig till. Men jag måste säga si att det med dramaturgin I CD:n också, från att du börjar så happy ja. Och går över till det melankoliska och när du kommer till 13 Horses så får du ja, man får en tår I ögonkroken. Av och på. Så Det är en fantastisk spänn I den, men 13 horses det är alltså 13 hästar som förlisen på drunknar I havet, havet ja. En efter en och så drunknar igen efter en och är förlatt. Var kommer den var kommer inspirationen till dessa olika ja, Det är ju igen en mix då. Jag har ju varit allt för heldig I livet. Jag har blivit född I Vitryssland och så kom jag till Norge så då har jag liksom både vitrussiske tungsinne då kan man säga si. Och melankolin och nostalgin som blandat med norsk optimism och hurra rop. Och då vill jag pröva att benytta den här att moll och dur är vi känt med det begreppet. Ja. I Norge så går ju nästan alla sångerna I dur. Selv om det en trist sang, så går det veldig ofte I dur, fordi, fordi man skal aldri glemme at livet ellers egentlig ganske fint. Kunne ha vært veldig fint. ja, mens russiske sanger utelukkende I moll tonart. Det fordi, altså selv om det handler om hvor forelsket man I kona si, så alt egentlig veldig, veldig trist. så jeg prøver å liksom... mixa allt det där och 13 horses är den största blandningen av allt egentligen. Det ender bra men så ender det inte bra likväl och nej men det måste höra. Men alltså Fairytale den har vi hört de flesta har väl hört Fairytale. Den är ju också på CD:n. Ja, är det någon mer att snacka om den nå tror jag. Bakgrunden känner vi ju. Det som jag syns är morsomt att folk har ännu inte uppdagat. Vad den egentliga inspirationskällan är Fairytale. Fairytale. Var inte Ingrid allikevel. Nej, jo, men så har man ju faktiskt folkekaraktär ja. I norsk äventyrshistoria. Hon heter Någon förslag? Hold up. Ingen. Huldra. Tack. Ser. Jeg heter Huldra, og hva gjør hun? Jo, hun lokker til seg unge menn, og så forbanner dem til evig tid. Ja.
Så det faktiskt det som sangen handlar om. Du lite förbannad på det är ju väldigt mycket jenter här då. Kiss and tell, kan du säga si lite om kiss and tell? Ja, det är ju en kompis av mig som har skrivit mesteparten av texten. Han syns att det är absolut måste skriva om det om det är väldigt det är som fenomen man har I England, kiss and tell girls som som kysser fotbollsstjärnor för så och si det till andra. Media. Ja. så det så där och så när jag snackar om hur mamma advarte mig om att hvis jag blir heartbroken en gång så ska jag bara hålla för mig själv. Och det har jag absolut inte gjort. så då har jag ja, så har jag gått på en smäll där då och självklart ska jag synge om det då. Men du har ju tagit upp ett par norska väldigt goda låtskrivare som också är mer jag tänker lite på Henning Sommero. Ja. Och har du haft kontakt med han om detta? Ja, han han blev ju meget nervös med en gång jag sa att jag skulle lägga en version av hans låt. Och han sa att men det var grejt så länge jag bara sände en mail till han med den sangen på då. Ja. Han hade ju stängt att det inte var valg. Ja, jag sände den. Och han är ju heldigvis förnöjd. Då är jag förnöjd. Och det viktigaste var ju att anmälarna var förnöjda. För det är ju norsk skatt på något sätt. Ja. Det är ju alla man säger. Men du drar ju fram. Ja, men det är igen sant jag vant ju inte norska talenter. Jag vant Eurovision som är i hela Europa och då må jag också ge ut. Då må jag ge ut något som är europeiskt då och jag har ju nu får jag chansen till att visa norsk kultur I Europa och lite russisk kultur också. Ja. Jag har också översatt en russisk sång som jag har kallat Abandoned. Och där är I vart fall den där russiska tungsinnet man kan höra det. Men I alla fall Vårsøg då. Det när jag först ska översätta en norsk sång så väljer jag alltid att göra den bästa. Jag gider aldrig att tänka att jag har lång karriär framför mig så jag tar det lite med ro. Jag gör det Alltså de bästa sångerna jag visste om, de gjorde jag cover på med en gång. Men du avslutar ju en platta med Rolf Løvlands melodi. Ja, självklart. Och han är också en central skikkelse I också I Euro. Ja, men det är ju Song from a Secret Garden. Ja. Och det är sånt som folk säger att jag visar respekt för han och det gör jag ju för all del, men det hade varit lite kjell och hvis han inte hade haft några bra sånger, men han har ju bara bra sånger. Så det var lätt att visa respekt för han. och det är yndlingssangen min, Song from a Secret Garden. Dessutom så har jag ju som sagt respekt för han. Han har ju vunnit Eurovision 2 gånger för Norge, tänkte jag. Det är 2 gånger mer än mig det. Inte 2 gånger mer än det, 1 gång mer än det. 1 gång mer. Ja, dubbelt. Dubbelt, jo. Ja, men inte 2 gånger mer. Nej, det är sant. Det blir så är det. Men du är ju väldigt upptatt av förmedling. Jag tänkte vi skulle kanske snacka lite om förmedling I förhåll till det. Han har ju ett fag på bara att du som heter musikförmedling. Jag tror vi säger att du har stått det faget. Ja. Bestått faget musikförmedling. Men förmedling som du har upptatt att du vill bruka hela din musikalska bagage för att du har lust att förmedla god musik som du menar god musik. Och du brukar alla de medlen du trenger utan att sätta dig sån sett I bås, trenger du bruka från det så brukar du från det, trenger du bruka från något annat. Det betyder att du har en kunskapssäck som är enormt stor. Och det tror jag må vara din verkliga forse I den situation du befinner dig nu, att du har möjlighet att så och träcka men kan du du har en historia att fortelle. Du önskar att fortelle den. Och du önskar att vara I centrum för historien. Det vill jag gärna. Men alltså igen alltså mer än något så vill jag så önskar jag att folk ska alltså musiker ska bara komma samman istället för att krangla på trots av genre. Och jag syns det är fel utgångspunkt och börja med ett önske om att främja en genre. Fordi da
det feil utsendt, fordi da begynner man å tenke, ok, nå har jeg de rette musikerne, nå har jeg det riktige studio, for det var akkurat I det studio de spilte inn forrige country-plata, liksom. og så tenker man, ok, nå trenger man bare melodi. Og det der det ofte stopper, da. Så jeg veldig fornøyd med at jeg alltid begynner med melodien, og så egentlig, jeg driter I sjangeren. Jeg bare tenker hva som best for den. Og så når jeg ferdig med å spille inn en låt, da, først da tenker jeg, åja, oi, det ble en jazzsang, liksom. Eller det ble en folkesang. Så det, akkurat som med Fairytale, det begynte aldri med et ønske om å vinne Eurovision. Det begynte med en tur på fjellet, hvor jeg bare tok fram fela og bare begynte å spille på en melodi. Og da ble jeg selvfølgelig inspirert av norsk natur. Og også der, ja. Det hver gang jeg åpner øynene at dere tar en bilder, det noe jeg... det sånn, ja. Hva skulle jeg si? Jo, og så begynte det med en tekst, og så kom hele ideen med danserne, og jeg fikk virkelig en drøm, da. Og å vise alt dette der eventyret til folk. Og så tenkte jeg, men hvorfor skal jeg gjøre det? Og ikke minst, hvor? Mm. Og da tenkte jeg, ok, Eurovision, det jo perfekt. Eller Grand Prix, da, I første omgang. Det den største produksjonen ever, da, I Europa. Musikalske produksjonen. Det finnes jo ikke noe større. Så, og når jeg så at sangen min passet for det, da meldte jeg meg på. Så jeg håper at folk ikke... Jeg vet at jeg skal snakke om plata mi, som det så vanskelig, for jeg har så lyst til å snakke om så mange andre ting. Det finnes jo du så mange... Du snakker jo om plata nå, du snakker ja, litt ja. Om Fairytale. Jo. Ja, og Hungarian har kommet til det. men jeg har igjen også lyst til å... Men jeg skyter litt med det med når du snakker om formidling, for at du sier at tingene, altså melodiene og platene blir til med, på veien da. Du begynner med noe, og så vet ikke helt hvor det går før det kommer etter hvert. Men du har samtidig et ønske med musikkformidling. Det det jeg mente, om du spiller klassisk eller pop eller hva du gjør, så har du et litt større perspektiv på det. At du ønsker at å nå et stort publikum I den forstand at alle skal kunne ha glede og lytte til det du gjør. Og det ser vi også når du formidler, du jo fantastisk med barn. Alexander har gjort masse flotte ting med barneorkester og sånt på Ratue, de aller yngste. Og nettopp det å formidle musikk og gleden av musikk, din glede av musikk, og gleden av å formidle dem med barn, eller om du spiller for gamle eller unge. Så du har på en måte en visjon på at musikk viktig, rett og slett. For å være ærlig, så komponerte jeg for barn, fordi jeg visste at der var det ikke så veldig store krav. så jeg tenkte at det var egentlig bare dit jeg strakk til først, fordi jeg ville aldri satse stort før jeg visste at jeg var flink. Så nå vil du ikke skrive for barna lenger? Jo, det absolutt det. Men så jeg at foreldre likte det kjempegodt også. De ble kjempefornøyde med de orkesterarrangementene. Og da skjønte jeg hvor kort vei det var mellom forskjellige ønsker I aldersgruppene. Mm. Og det er da jeg våkna til og skjønte at det her... Man knakk liksom en kode der. Så hvis det funker faktisk, nå har jeg skjønt at barna det jo de verste kritikerne. Egentlig, ja. Er det noe? Ja. De ærlige. Mm. Så hvis barna kjeder seg, da skjønner jeg at jeg skal I hvert fall ikke vise det til de voksne. Liksom. Nei, hvordan blir det? Det var feil. Jo, nei, dere kan være riktig det. Det går helt bra. Men... Du kan ikke si noe om dine... Jo, formidling, ja. Jo, du har sagt masse. Vi kan forlate emne formidling. Jo, men jeg kan bare si en ting til, da. Det var jo sånn at når jeg øvde, så kom jo alltid mamma og kjeftet på meg, for det jo ikke sånn Beethoven skal spilles, der reglene sier sånn og sånn og sånn. Men jeg sa til henne, hvis det gjør det mer forståelig, hvorfor ikke gjøre det på den måten der? Ja.
Så du forandret Beethoven? Ja. Ja. Ikke for alltid. Som jeg sa, alltid vært rabiat. Ja. Ja. Det har jeg. Nå kan man... Det flott. Nå kan man stille... Ja. Stille noen spørsmål da. For å... Ja. Det denne mikrofonen som jeg holder som går rundt, så jeg går rundt med den. Det noen... Hvem vil begynne til Alexander? Ingen har noen spørsmål? Da takker vi for I dag, og så... Ses vi. Du må... Unnskyld meg, Alexander. Jeg kommer med et spørsmål som ikke går på platen, men... du har jo reist litt nå. Ja. Og vi... Foruten den historien med hun, journalisten I Moskva som vi kjenner til. Hva din beste historie med den kvinnelige fansen til nå, etter seieren? Kvinnelige fansen? Jeg var på sirkus på søndag. Og der var det... der fikk jeg lov til å gå backstage. Og der var det en... En hundsel som jeg har skikkelig kul opptak av det på mobilen. En sel som virkelig ble dritforelsket av meg. Det er første gang jeg ser en sel... Så forelsket? Ja, ja. Ble, som første gang jeg ser en sel bry seg om noe annet enn en fiskebøtta ved siden av. Den kom bare opp til meg, så bare sto vi sånn. Den var... Altså, så sto vi sånn og klemte masse, masse. Det charmen din som ... Jeg vet, den kunne ikke snakke, så vi kunne ikke... Men jeg ble... jeg ble veldig satt ut der, altså. Det det jeg synes veldig morsomt med å være Grand Prix-vinner. Man kan... Man får så... Man blir privilegiert. Få kontakt med seler. Nei, man blir privilegiert. Få kontakt med alle, ja. Rett og slett. Man blir rett og slett privilegiert, altså. Man får så masse morsomt med på laget. Akkurat, folk spurte hvordan var det, og har du noen gang kunnet tenke deg hvordan det var å være vinner på scenen av Eurovision? Men jeg sier jo, hvert år så det alltid noen som må vinne. Ja. Og man ser jo alltid, man vet jo hvordan det å vinne, man ser jo alltid de folkene med på pokalen, og så kommer det sånn glitter over. Akkurat det var ikke så overraskende for meg. Men alt det som skjedde etterpå, at jeg får lov til å være på toppen, jeg var jo I Tyskland også, så jeg på toppen av bygningen til Die Welt, den avisen. Ja, ja. Og det sånn helt top security. Det som en Hollywood-film. Å komme opp der, mener du? Å være der? Ja, og å være også I selve pressescenen. Det var sånn skikkelig... sånn ordentlig, alvorlige, integrerte folk, da. Sånn som deg. Og de var kjempealvorlige. De sa, ok, i dag har vi besøk av Alexander Rybak. Han vant Eurovision, han sa det sånn kjemperolig, og så bare en applaus for han. Men de, I stedet for å applaudere, så gjorde de sånn her, alle sammen. Så det var sånn, som å være en... For meg var det som å være en sånn skikkelig... ordentlig, alvorlig Hollywood. Men går du da inn I filmen, eller du deg selv da? Nei, jeg meg selv. Det det som så bra. Jeg trenger ikke å... Jeg vet at jeg har gått vekk fra spørsmålet ditt nå, men... Ja. Hei, Kristian Mykles, TV2 Nyhetskanalen. Vi direkte. Hei. Du direkte på TV akkurat nå. Kult! Ikke sant? Da må jeg våkne opp, ja. Vi sender alt direkte, så burde vært våken for en stund siden. Men jeg tenker på om du... Denne plata kommer til å selge ganske godt, vil vi tro. Og vil nok bli en gjenganger på ulike bilturer med familier rundt I Europa. Takk. Tar du noe ansvar for vrede fra foreldre som hører denne skiva på repeat om igjen gjennom sommeren? Jeg jo litt naiv, da. Og jeg ønsker å tro at det er foreldrene som kjøper denne platen til barna sine. Så det nok de som kommer til å sette på hele tiden. Og jeg håper akkurat at den plata blir et unntak av den der generasjonseffekten, at hvis ungene liker den, så blir den ikke likt av foreldre, og hvis foreldre liker den, så det sånn, åh, mamma. Sånn, på en måte. Det jo det jeg hele tiden har sagt, jeg håper å forene.
Og så et spørsmål om, det går en debatt nå om arena. Nå du kommet til Oslo, det du kanskje glad for at Grand Prix blir I Oslo neste år. Men har du noe, har vel du si noe om Oslo Spektrum versus Telenor Arena? Har du noen tanker rundt det? Jeg har resonert meg frem til at Fornebu Arena større. Mens, ja, mens Oslo Spektrum ligger mer I sentrum. Så får du debattere ut fra det. Ja. Alexander, da du meldte deg på Melodi Grand Prix, forestilte du at det sirkuset var? Kunne du tenke deg... Det på søndag? Altså, alt som har skjedd... Ja, det på søndag, og alt som har skjedd I ettertiden. Altså, Gardermoen, alt sammen. Nei, Gardermoen forestilte jeg meg absolutt ikke. Å vinne Eurovision, ja, det forestilte jeg meg. Det må... Og det må også alle artister som melder seg på Grand Prix fra nå forestille seg. Hvis ikke så får vi ikke noe bra kvalitet på showet. Alle må regne med at de skal vinne. Fordi det den drivkraften som får artister til å virkelig liksom ønske, eller ja, ønske kommunikasjon da, på scenen. Man så det med Dima Bilan I fjor. Det var en grunn til at han vant. Det var fordi han ønsket så intenst å vinne. Jeg har en datter på 10 år, hun jo kjempefan av deg. Hun måtte motvillig gå på skolen I dag, hun hadde lyst til å skulke. Så spurte hun da, kan Alexander, for jeg har laget en dagbok, kan Alexander skrive på den mest skinnende siden I den dagboken, fordi han den mest skinnende I livet mitt akkurat nå? Ja, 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 klart. Om jeg kan skrive på den dagboka? Selvfølgelig. Kan vi ta det etterpå? Da holder vi at vi tar det. Det skal vi absolutt så kommer jeg. Hello. Det jo ingen duett på din plate her, men det en norsk artist du kunne drømt om å lage en duett med bortsett fra Bettan? Det veldig kjedelig å si at jeg ikke har tenkt på det nå? Jeg har jeg ser jo veldig mye mer for meg visuelle ting. Enn hvem jeg skal synge på plata. Altså, jeg synes at... Når jeg tenker duett, så tenker jeg jo egentlig jenter, da, først og fremst. Det noen ung norsk kvinnartist? Ja, ikke sant? Og så på CD så høres jo... Det kanskje litt... altså, med fare for å virke litt teit, så... I en duett, I en tostemt duett, så hører man ikke hvilken norsk kjendis som synger hvilken stemme. Så det det mer sånn, jeg tenker på en musical setting, for eksempel. Og, det så dumt å si det, men jeg må. Det så utrolig ærlig. Så Heidi Ruth Ellingsen desidert Norges beste kvinnelige artist, synes jeg. Og jeg håper å gjøre et eller annet med henne en gang. Føler du at... Bam! Midt I lanseringen. Og hun ikke noe mystisk ny flamme. Jeg bare... Men føler du nå I midt I lanseringen av plata og etterkant av Eurovision mye jobbing at du får tid til å inspireres til å lage ny musikk? Eller det... Nei, jeg bestemmer meg hvilke... Altså selvfølgelig, hvis jeg får inspirasjon, så det ikke noe... Da må jeg jo skrive ned. Sånn det jo. Men jeg vet at nå skal jeg konsentrere meg om promo og konserter. Nå har jeg gitt og gitt, og så har det vært en periode hvor folk har gitt til meg, vi har stemt på meg. Nå det en periode hvor jeg skal gi igjen. Og så kommer det en periode hvor hvor folk skal gi, kanskje ved at jeg igjen vandrer rundt på et eller annet sted I Norge, ikke sant? Banker på døra og sånn. Tror du kommer til å gjøre det I sommer? Dere vet jo, Alexander gikk rundt og spilte og banket på. Han hadde ikke sånn sted å bo, da. Uten å kunne han ligge over natten, mot at han spilte litt. Jeg tror du hadde slått han I nå, hvis du hadde behov for det. Jeg har absolutt tenkt å fortsette tradisjonen, altså. Og det sånn som folk spør meg, at men nå, nå må du vel være en helt annen person. Nå...
Nå det vel takk og farvel til det folkelige livet. Men, og vi prøvde det den første dagen, da jeg landet I Gardermoen. Så da måtte jeg selvfølgelig ha disse vaktene. Og det som så morsomt at folk tror at de vaktene for meg. Men det jo for alle rundt, for at barn ikke skal bli trampet ned og sånn. Det det som meningen med bodyguards. Jeg trenger jo ikke å beskyttes fra en 8-årig gutt. Det jo 8-årig gutt som må beskyttes fra massen som rundt oss. Dere har sånn enighet om når dere skal ta bildet? Jeg skjønner, jeg har enda den koden å knekke, altså. og vi prøvde dagen etter å kjøre meg rundt I en bil hele tiden, som jeg sotete vinduer og solbriller. Og, det var veldig proft av managementet mitt å prøve ut den, hva heter det, formulaen, liksom. Ja. Men alle vi skjønte fort at det var ikke for meg, jeg ble bare deprimert av det. Så neste dag så tok jeg bare nesetbåten egentlig, over til Oslo. Det er mye morsomere, det mye, og folk tror at jeg blir utslitt av det, men jeg blir mye mer utslitt av å sitte I en bil og høre på at manageren min avtaler nye konserter og sånn. Fordi jeg har ikke lyst til at alt skal være business hele tiden. Så jeg må jo møte folket, rett og slett. Ja. Trine Jonassen fra Dagbladet her. Hei. I går fikk du sekser I VG. I dag I Sveriges største avis Aftenbladet så blir du kalt fiolin hobbit og låtene dine høres ut som smurfhits. Mm. Hvordan føles det å få totalslakt I Aftenbladet? Jeg selvfølgelig man ser først på den eneren og så tenker man at oi, hva har jeg gjort feil? Og så ser jeg at det står at det høres ut som smurfhits. Og da skjønner jeg at det har blitt skrevet før de har hørt plata. Fordi smurfhits jo, da høres man ut som man synger to oktaver høyere, og så det sånn synt komp. Mens jeg har jo det som kommer lengst unna smurfhits, jeg har jo skikkelig sånn sleske gammeldagse ballader. Så jeg ble veldig lett av da jeg leste anmeldelsen. Ja. Nei, jeg tror det heller gjør det med han. Jeg tror det blir litt vanskelig for han å få lov til å ha med en plate, kanskje. Men igjen så kjenner jeg jo ikke til denne verden her. Det veldig rart. Det vil jo alltid være subjektivt. En kritikk vil være subjektiv, men det også som artist så det jo slik at du kan få 10 sekser, så hvis du da får en ener så blir man opptatt av den eneren og ikke de 10 sekserne. Men sånn må man jo bare... Så jeg til gode på 10 sekser, men jeg har... Men jeg så glad for å ha fått kjempebra kritikker fra alle norske aviser så langt. Fordi, som sagt, et album det kan man ikke gjøre noe med. Og det forblir for alltid. Da tror jeg vi setter en strek forløpig for spørsmål. Så jeg og Simen Alexander... Jeg skal ikke stille spørsmål, nei. Jeg skal spørre om du kan, om du vil kanskje spille litt ja. Til ære for de fremmøtte. Alle enige I det, eller det bare Simen som har lyst til å høre meg spille helt, ja? Sikkert bare meg. Og spill noe du kan. Ja. Og bare sånn, etterpå så Katrine Synnes Finskog reiser akkurat opp der. Hun svarer også på spørsmål. Så ta kontakt med henne. Og Bjørn Rokstad, du her? Ja, han svarer også på noen spørsmål. Flott. Vær så god, Alexander. Godt jobba. Skal vi se. Jeg tenkte å prate om det kan dere høre I ro og fred, alene. Så kan jeg heller spille noe som passer for dette landskapet her. Jeg trodde jo at det skulle være litt mer utsikt, men det ikke det. Men nå jeg I hvert fall bestemt for å spille. Så.
Jeg kan jo kanskje spille opp da. Skal vi se, jeg tenkte med... Ja, nei, dere hører hva jeg sier. Jeg må nok synge noe fra albumet likevel. Har jeg funnet nå. Da får jeg jo nesten... Åja! Jeg skulle tro at jeg var vant til sånne ting nå. Men ok! Det noe som... Nei. Jeg så vant til at folk bare med en gang jeg... Så tar de opp mikrofonen, men selvfølgelig dere jo... Dere en annen bransje. Ok. Suddenly I'm famous and people know my name. I got 1,000 girls just waiting and therefore it's a shame that my heart has been captured by your funny little smile. And finally I'm happy, if only for a while. People call me stupid for treating you like a queen, but I don't even worry, 'cause you're my unforeseen. And I hope that you'll be with me, if only in my dreams. But here you are next to me, and you're glad, or so it seems. And I don't know for sure where this is going still. I hope for more, 'cause who would know that you would treat me like a boy, and I'd treat you like a girl in this funny little world. Yes, så vil jeg si tusen takk for at dere møtte opp. For en fin dag.